Kras og bamsefar, for en diger fett du har. Hipp hurra, sa det bud og far, det er min hus. Du må få lov til å legge til. Det da, det er Christian Bjørndalen, en gærning fra Skjetten. Som går på skolen der, og så en som heter Paul Stenersen, det er en trommis fra Ski, men også Svein og Bjørn fra Overdose, Arendal-folk, som går på Trøndetun da, den skolen oppe i Trondheim, den spilte vel ut på Bjørkelangen og sånt nå, og så pluss tekniker Tom S.M. Hansen, eller Tom Sadomasochist Hansen, han var også med å kore her da. Ja, skal vi legge til det at det vi hørte var fyr Karoline. Vi skal gå over til neste låt her. Det er Guff Till Death, eller Thunder Tune Awaits. Ja. Litt mer heavy toner, høres det ut som. Ja, det er... Tell litt om den, du, Kato. Ja da, det er... vi spilte i Sarpsborg for cirka 2 år siden, sammen med Arch og Witchhammer og Tomorrow. Da lagde vi den låta, eller deler av den låta her, dagen før da. Og dessuten så, når vi spilte den inn, så var det ikke alt jeg husket, så da la vi en litt rande Slayer, hele Waits inne der, ellers var det bare improvisasjon, first take, hele greia. Så åpningen på The King's Cup, med Tony McAlpine på trommer da, holdt jeg på dette etter trommestolen, skal ikke si hvorfor, men dere hører at det ikke gikk helt bra. We'll be right back.
Ja, det var Kato som sto I spissen for det her også. Hvor mye av det her du ansvarlig for? Alt. Du spiller alt? Ja, spiller og spiller. Kan du kanskje legge til at den gitar, det eneste jeg konsentrerte meg om når jeg var der, var å få noenlunde kurant trommelyd. Resten det tok vi ikke så nøye med. Gitarrampen var ganske spesiell. Han var en gammel, sliten kombo transistor Marshall, og ja, mens jeg drev og stilte lyd, da, så fikk jeg jo inn andre band som øvde, og fikk jo inn NRK. Her har vi meldinger om fiske, klokken 17.00, her kom Østlandssendingen. Så det var mye ul og skrik fra den ampen der, altså. Mm. Og en gammel sånn AC-gitar, og bassen skal jeg ikke si så veldig mye om. Bare at... ja. Vi hører den. Ja. Men ærlig talt, Kato, hvor seriøst det opplegget her? Dette, det stort sett eneste du pusler med for tida? Nei, jeg spiller I et annet band nå da. Det jo ikke, I hvert fall ikke fra min side, heller det så veldig seriøst da. Det jo ikke, står jo ikke om død og liv, om det ikke skjer noe der heller. Skin on skin det gutta kaller seg, vi kaller oss. Men der spiller jo ganske mye mer kommersmusikk, for å si det på den måten da. Ja. Så. Det var jo temmelig rått det vi, instrumentalpartiet vi hørte her. Vi skal vel høre en meget spesiell trash-versjon litt grann etterpå. Ja da. Med litt spesielle tekster, kanskje. Veldig spesielle tekster. Men det opplegget her, ja. Det får vi høre noe mer fra det senere. Det kan hende. Det vi fikk jo en del inspirasjon... Når vi var der oppe da, jeg kan kanskje nevne mer om det etterpå, det jeg kan, når den aktuelle låta blir spilt, så folk skjønner hva det dreier seg om. Ja. For det ganske sære greier. Det vel for så vidt det vi skal høre her også, tror jeg. Jeg vet ikke riktig om jeg har ikke fått lov å snakke sånn av mora mi. Mutan likte det ikke. Nei, en litt spesiell titel på låta. Ja da. Og handlingen kanskje deretter. Ja da, altså vi fant ut at vi skulle lage en internasjonal hit da, så vi har tre språk I teksten. Første verset går på tysk. Jeg har jo ikke hatt et sekund tysk på skolen da. Så jeg tror neppe tysklærer hadde sleppet gjennom det greiene der. Mesteparten går på engelsk, og så har vi også siste verset da, det går på norsk. For virkelig å sikre markedet her hjemme også. Ja. Hvis dere klarer å oppfatte tekstene, så det ganske perverse saker da. Det inspirert av, det var på Trøndertun, hvis du satt der og pratet, så en gutte som hadde en bestillingskatalog for tyske og amerikanske pornofilmer og blader, så vi tok en del ganske fengende ting derfra da. Butthole bangers og golden showers og ja, litt sånn, vi skal ikke gå så veldig mye nerver inn på det. Og det snekker av dere sammen til en låt som heter... Stapfen mein am Nale bitte. Kjapp kommentar til den der, Kato.
Nei, jeg synes det kanskje største med hele låta da, det var Christian da, han dro til med Come and be my porno for å inn det. Det var virkelig bønn i stemmen hans, og på siste refrengen han tok en skikkelig dyp skapen. Den satt som en stilett i mellomgulvet. Dere har tydeligvis hatt et brukbart studio å gjøre det her i, for dere har jo faktisk bedre lyd enn de aller fleste som på demostadiet og som kanskje kjører litt mer seriøst enn dere. Ja, ja. Nei, som sagt, jeg konsentrerte meg mest med å få trommelyd da. Trommelyden, ja ja, den kunne vært bedre, litt lav, skarp, og ja, kanskje hatt en annen type tammer, men litt mer tung. Lydig, kanskje, men det er, jeg vet ikke, kanskje noe av feilen som de fleste band gjør. Det er jo, den største feilen, synes jeg, det er at trommelyden blir lagt alt for lite vekt på. Og ja, det ligger for langt i bakgrunnen, men trommene er the driving force i et band. Hvis ikke det låter fett av trommene, så låter det pudding av resten, altså. Det er masse eksempler på. Mm. Så få bra trommelyd, så kommer bass og gitar veldig mye av seg selv altså. Så det er Stageshows er et godt eksempel da. Hvis ikke de har bra trommelyd, så nekter de omtrent å spille så, så prekært er det. En annen ting er at mange samler opp 20 låter og drar i studio og spiller inn dem. Ta heller en eller to låter, gå inn i studio og spille inn dem, for da kan du konsentrere deg om å få de 100% perfekte, og dessuten så får du mer og mer, skal vi si, erfaring i studio fra gang til gang, så det er bedre å gå i studio 5 ganger, spille inn 2 låter hver gang, eller i stedet for å ta 10 låter 1 gang i studio, altså. Mm, klart. Sånn er det det. Ja. Du var aldri inne på tanken å gjøre at det litt mer seriøst, eller litt mer kommersielt, sånn, ikke musikkmessig kanskje, men litt mer sånn folk flest kan tolerere det. Nei, det var, vet ikke, vi har vel ganske, det ble det var ganske makaber sans for humor vi gutta der da, så det ble som det ble egentlig. Det var bare moro. Det var jo, den er jo en slager, den der ja, flere av låten egentlig, den som var nå. Neste låt er jo en stor slager på Trøndertun. Ja. Jeg gikk derfra, så hørte dere dundra ut fra opp til flere vinduer. Før vi hører på den, Kato, før du forteller litt om den, hva er det neste vi kommer til å høre fra deg? Det blir ikke godt å si. Får se hva som skjer i det bandet jeg spiller nå. Jeg har ikke tenkt å satse blod og liv og sjela mi på det prosjektet her heller. For såpass realistisk er jeg at skal du få til et eller annet i Norge, som musiker, så må alt må være perfekt, og det er så enormt masse, så enormt mange band som har sagt at nå skal det skje, nå skal vi slå igjennom, hvor mange har klart det, ikke sant? Så, dessuten vil jeg si at det er utrolig masse drit mellom banda. Folk skulle være litt grann mer kamerater banda imellom, støtte opp litt grann, og ikke være så jævla misunnelig om et band får til en ting, og det er hører gutta står og spiller aldri et positivt ord om et band, altså det er bare drit, alt er dårlig, alt er bare møkka, altså det er så masse eksempler på det, så musikkmiljøet er helt horribelt egentlig. Mm. Så det er ikke mye, får ikke 5 øre for det, altså. Og hva kommer så Kato Bekvold til å gjøre med den demoen her, din fremover? Selv om til tanter og onkeler. Nei, det blir en sånn morosak å ha liggende, altså. Det er, vet ikke, skal det være party, men så kan jeg kanskje sette den på for å få stemningen i været. Vet ikke, det er i hvert fall, ja, det var en erfaring å ha, i hvert fall. Og kan du i hvert fall si at en erfaring var at du spiller aldri når du har nytt, ja, takk til E.C. Dahls bryggeri, for uten dem hadde ikke vært noe teipen vært mulig gjort.
Så sånn er det. Ja, vi finner, det er fem låter på den her. Den femte og siste som vi ikke skal spille er jo også meget spesiell. Ja, det er den. Vi har en låt her, en veldig kort en sådan, og en, ja det trash det her, Kato, det går på. Det enten er det trash, eller så er det viser, altså. Ja, det ikke noe mellomting, det den finner du ikke. Det som kommer nå, det jo hardcore, da. Mm. Det jeg vet ikke, vi fant at vi skulle lage en ganske kjapp låt, etter vi hadde laget den, så fant vi ut at vi skulle lage en enda kjappere, da, for vi fikk inspirasjon på søndagsmiddagen på Trøndertun. Da fikk vi servert noe som lignet på hundebæsj, og smakte sikkert sånn som hundebæsj gjør. De kalte det for benløse fugler, da. Og fant ut at benløse fugler, fugler uten føtter, skal vi lage en låt som het, men vi fikk ikke tid i studiet, da, så det får kanskje bli en annen gang. Og så fikk vi også en del inspirasjon fra desserten der, da. Vi fikk advarsel, ikke forsyne dere så mye, for det var en mistanke om at dere ikke kom til å like dette her. Det var sitronfromage med sjokoladebiter på, de fleste sjokoladebitene var plukket vekk. Så vi smakte på det da, han lydteknikeren, han Tom Sadomonsersist Hansen, han sa det smaket av vaskepulver, sånn. Så vi fikk en del inspirasjon derfra, da vi skrev noe, ja, det dukket opp en del ting og saker i hodet. Så jeg har en del låter som surrer rundt i hodet, da. Benløse fugler, fugler uten føtter er noe en. Porno er teori, voldtekt er praksis er en annen, og Jesus er veien, jeg har gått feil. For eksempel, da. Det en del sånne titler vi har på gang. Protest, ikke sant? Ja. Men vi skal avslutte med en kort sak her, og den vel delt opp i tre avdelinger, for å si det sånn. Ja, det kan man si. Det en hilsen, da, til Jimmy, og, altså Jimmy, gitaristen i Arctic Thunder. Han jobber på postskirebygget, og ja, til Morten Sten og en del av Bergli, disse gærningene oppi der, oppi Holter, hilsen til dem. Den heter postskirebygget, råttende bananer, bakte poteter, og jeg sier råttende bananer, og Christian, han sier skråstrekk, hyler og skriker, postskirebygget, og to ganger inne der, det nesten det største med hele låta. Da Paul Stenersen, trommis fra Ski, inne og sier bakte poteter. Og som solo da, så skulle vi være litt patriotiske, så da tok jeg tema fra Olsen-banden på akustisk gitar. Rett inn og tok det som solo. Det ble ganske fett faktisk. Så går det ganske heftig unna, og så starter låta med en feit feedback fra transistorampen med hilsen fra NRK. Såpass. Ja, ja. Ok, Kato, du får takk for at du tok bryderiet og stikket opp om med det opplegget her. Jeg gjorde bare for å få en cola, jeg. Ja. Takk skal du ha. Da skal vi ta en match på bilbanen vår inne i studio, men aller først skal vi høre på postgirobygget, råttende bananer og bakte poteter. Det gjenstår bare en ting, Kato. Hva er det dere kaller dette prosjektet her? Altså, prosjektet da, det Christian som har finne på navnet, en spontanabort og fire kopp kaffe, heter vi. Og det jeg som er spontanaborten, de andre kopper med kaffe. Og hver sin kopp med kaffe. Og teipen kalte vi for soppresultater og matnytteinformasjon. Og det kan jo være greit å ha med seg. Nå går det i hvert fall unna. Det verste at jeg har aldri smakt bakte poteter, heller aldri smakt råtte bananer, og kommer aldri til å prøve å smake på postkirubygget, så ja. Vi får i hvert fall høre på at det er. Ja. Her kommer poster å bygge, råttende bananer og bakte poteter. Yep. Rock'n'roll, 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 rock'n'roll